Ellen ble i dag overrasket med blomster, kaker og klemmer på Haugesund Aerobic og treningssenter. Hun fyller 80 år, men er fortsatt sprek og ung til sinns. Jeg er bare overveldet. Det var uventet. For Ellen er alder slett ingen hindring. Hun er en aktiv dame som trener minst 3 ganger i uka og er i superform. Jeg føler meg ikke gammel i den forstand, så hvis jeg skulle bare sette meg ned, så ville jeg jo snart forfalle. Men jeg tror at fysisk trening er veldig viktig for å holde seg, at den kan klare seg selv lengst mulig. Hun er en fantastisk dame. Alltid godt humør, og vi er med på alt. Så at hun blir 80 år, det kan vi nesten ikke tro. Ingen er sånn når jeg blir 80, så blir jeg veldig fornøyd. Det er sånn når du blir 90. Nei, du er et forbilde. At hun klarer å være med på alle de øvelsene hun gjør, sammen med mange som er mye yngre enn meg, det er helt utrolig. Med unge jenter der inne, så kommer hun. Denne gjengen trener ikke for å bli yngre, men for å bli eldre. På timen sprek voksen får en både trent og vært sosial. Psykisk mener jeg at det er veldig positivt å trene. Jeg har jo fått veldig mange nye venner. Og så drikker vi kaffe etterpå og prater og løser verdensproblemene. Og pensjonistene har blitt ekstra glad i instruktøren sin. Susanne sørger alltid for at alle får svette godt under en hard, men kjekk treningsøkt. Helt enormt. Det er faktisk det som motiverende for meg som butter som instruktør, så er det liksom alle mennesker jeg møter og trener er kjempegøy, men det er noe spesielt med denne gjengen her. Jeg ser de får deg til å svette også. Det gjør det. Jeg er helt gjennomsvettet nå, men nesten du springer i dusjen etterpå. Rolle, gjerne rolle, og innsikt ned. Så kan vi begynne med beina her. Dere tar oss og strekker dere. Kom opp her. Bra, hold det der. Så det er ganske kult at vi lager liksom sånn der vi trener. Det er litt tungt også, men det er himla kjekt. Det er viktig. Og Ellen, hun er skikkelig flink å spreke damer. Hun er den galneste av de alle. Hun er så flinke. Hun er med på alt. Så en ting er at de er med på denne timen her. Bøtte sier jeg. Men det er også at de går jo på andre timer også. Og de holder seg aktivitet hele gjengen. Let's celebrate. A dedication to last throughout the years. So bring your good times.